I dag er det da Bitspace som skal få ordet. Tor Harald Johansen, som utviklingsleder i Bitspace. Han skal snakke om blokkjeder og kryptovalutaer, og hva Bitspace gjør på det området. Og også kanskje litt om hva NUG kan bruke blokkjeder til. Det kan vi jo ta en sånn runde diskusjon på også. Og du tar spørsmålet underveis? Ja. Og hvis noen lurer på hvem han mannen bak, som sikkert kommer til å si mye i løpet av spørsmålsrunden og sånn, det da styreleder i Bitspace, Manuel, som sitter bak der. Vi får rekke hånden i været. Ja. Så vi har to fra Bitspace her. Spørsmålet om denne runden. Ja. Så da bare overlater jeg ordet til Tor. Ja. Ja. Jeg er da Tor Harald Johansen. Jeg er Chief Developer i Bitspace, og skal prate litt grann om kryptovaluta, blokkjeder og sånne ting i dag, da, tenkte jeg. Og kan jo fyre i gang med den her. Kryptovaluta, da. Det altså en slags penger på internett, kan du si. Det valuta, penger. Det desentralisert. Det peer-to-peer teknologi. Du har smarte transaksjoner. Det vil si du kan ha transaksjoner med betingelser og andre lurt fiksfakseri som jeg ikke kan gå inn på akkurat nå. Det kryptografisk sikret. Det ingen sentralbank. Så en vanlig fiat-valuta utstedes av en sentralbank, men det gjelder ikke for kryptovaluta. Så har du da noder i det her nettverket. Da. Det er jo desentralisert. Det kan kjøres på alles maskiner da. Og alle nodene må se alt for å kunne bekrefte at transaksjoner går riktig for seg. Og dette kan da veksles mot fiat, da vanligvis. Da. Og den mest kjente kryptovalutaen som tipper de fleste her har hørt om, er bitcoin. Og det var mer eller mindre den første ordentlige kryptovalutaen. Det fantes prototypiske elektroniske valutaer og sånt før det, men det her den første kryptovalutaen. Og den ble skapt av Satoshi Nakamoto, og det et pseudonym, så vi vet egentlig ikke hvem han var. Og det litt sånn spesielt da, en innovasjon i informatikk da, som vi kjenner ikke identiteten til bak mannen. Han bare slapp det ut som åpen kildekode og et white paper. Det såkalt mining-basert, og jeg skal komme litt inn på det senere. Det altså proof-of-work-algoritmer, som da brukes til å skape selve valutaen med. Den har et tak på 21 millioner bitcoin. Da stopper det, da er det ikke flere coins igjen. Men coins kan da deles opp. Du har millibits, og du har satoshis, som er da tusendeler og milliontedeler av en bitcoin, som du kan dele det opp i. Sist jeg sjekket var market cap på 12,4 milliarder US dollars, og cirka kurs på 6600 kroner per bitcoin, så ganske høy kurs, og stort behov for å dele det opp da, i mindre biter, for å si det sånn. Så er det da, hvordan oppbevarer man en bitcoin? Jo, den oppbevarer man vanligvis da i en wallet. Og det er da en samling av private nøkler. Hvis vi skal være veldig formelle av definisjon, så er det ikke noe bedre enn det. Du kan ha en wallet på papir hvis du skulle måtte ønske det da. Men du må jo selvfølgelig få de nøklene inn i en datamaskin med internettforbindelse for å kunne gjøre noe med pengene dine da. Og private nøkler er på en måte det du bruker da for å signere en transaksjon med. Her ser du et eksempel på en wallet. Da. Det er min egen wallet. Det er ikke sånn dramatisk mye kronasjer i, men det er et eksempel. Her er en QR-kode. På wallets på mobiltelefonen så kan du bruke sånne QR-koder og scanne dem inn for å gi noen penger. Så det er litt sånn, på en måte som å vipse. Da. Så det kan du bruke dem til. Da. Og i det hele tatt. Nå blir det litt mer teknisk her. Vi går rett på det tekniske, for jeg regner at gjengen her har en viss teknisk forståelse. Så skal jeg prøve som best å forklare det her. Da. Det er litt vanskelig å vite hvor man skal begynne. Men her har du en transaksjon i midten. Da. Vi kan si at vi skal lage den transaksjonen. Og her har vi forrige transaksjon, da har vi neste transaksjon.
For å lage en transaksjon, så må du ta innholdet av forrige transaksjon, altså dataene fra den. Du må ta den offentlige nøkkelen til mottakeren, og så hasher du det da. Og det gjør at du binder nåværende transaksjon til forrige transaksjon, så at de hører kryptografisk sammen. Og så signerer du den som skal sende pengene, signerer da den hashen med sin private nøkkel. Og den kan så verifiseres med senderens offentlige nøkkel, så da kan du sjekke at det faktisk den avsenderen som har, altså at han autorisert da til å utføre den transaksjonen. Og altså, resultatet av det her at hvis du prøver å manipulere, sett at du en ondsinnet hacker, du prøver å manipulere den transaksjonen her da, da endrer den hashen seg, da vil ikke den transaksjonen stemme, da vil den være erkjent som ugyldig, så den vil ikke slippe inn. Altså, du klarer ikke å uten videre å manipulere det, uten at du manipulerer alle transaksjoner etterpå. Så det er liksom, det kan du si at det en slags kjede. Vi har ikke helt kommet til det som blokkjeden enda, men det samme prinsippet som brukes overalt i bitcoin da, at du kjeder sammen transaksjoner på den måten. Og så har vi, holdt på å si, hva en transaksjon kan bestå av da, på en måte. Du har mange inputs, og du har outputs. Inputs kan være tidligere transaksjoner, og outputs er da typisk nøkler som skal motta penger da, for at du har, hvis du sender penger til noens offentlige nøkkel, så mottar de penger. Så du kan da kombinere flere tidligere transaksjoner, altså penger du rett og slett har i din wallet, som du har privatnøkkelen til, de kan du kombinere som, på inputsene, og så kan du sende det til en eller flere outputs. Den vanligste transaksjonen er fra en input til to outputs. Den andre outputen er vekslepenger, fordi du tar alt på inputen. Du tar alt som var i de forrige transaksjonene for å lage den nye transaksjonen. Du kan ikke ta bare en del. Du kan ikke ta for eksempel 0,05 bitcoin der og bare sende det. Det du må gjøre er at du må sende deg selv vekslepenger. Så en av outputsene vil være en av dine offentlige nøkler da, så det går tilbake til din wallet. Så sånn veksler det her systemet da. Og så har du da avgift på transaksjonen da. Det er liksom differensen mellom inputs og outputs. Det blir da så avgiften. Avgiften er noe du rett og slett betaler til minerne for at de skal orske å ha transaksjonen sin med i den blokken de miner. Vi kommer til blokker senere. Så det er bare en insentiv for å mine da. Og i bitcoin og flere andre kryptovalutaer så har du da som regel et programmeringsspråk. I noen kryptovalutaer så skjer transaksjoner uten bruk av programmering. Det er ikke så at hver transaksjon må programmeres inn, men i bitcoin så er det da programmert. En smart kontrakt kan være du må ha x antall signaturer for å godkjenne at pengene skal for å bruke penger. Det kan være forskjellige betingelser. Du ser jo hva som står her. Det er jo forskjellige varianter her. Gyldig signatur eller N av M gyldige signaturer. Ingen signatur. Den er veldig lite brukt. Det er liksom her, penger. Alle kan ta. Og den her er også veldig lite brukt da. Det må jo være noen som er veldig forbannet da. Men man kan altså da sette opp betingelser for bruk av pengene. Det er stort sett det en smart kontrakt handler om da. Og i bitcoin så er det sånn at selv en enkel overføring har et enkelt skript. Og det kan være så enkelt som at det skriptet stiller betingelse om at du skal ha riktig privat nøkkel for å kunne sende penger videre. Det er sånn man låser penger i en wallet, da. Og så kommer vi til mininga, da. Det ser kanskje litt kjent ut, fordi det kan minne litt om transaksjoner. Det du ser her er at du har transaksjonene inni her. Transaksjonene bakes inn i en blokk av en node som miner, da. Og så gjør man egentlig litt av det samme som man gjør for selve transaksjonene. Man baker inn hash fra forrige transaksjon i neste blokk. Det som er spesielt her,
är att det stilles betingelser för hur den hashen ska se ut. Och det ser du här uppe. Det hörs absurd enkelt ut när du skönner när du skönner det. Det är rätt slett sån att hashen måste starta med ett visst antal nuller. Och antal nuller avgör svårighetsgraden för miningen. Det du gör är att du det här är ett tall som du bakar in i blocken som du ska hasha. Det tallet ökar du bara och ökar och ökar och ökar helt till du får en hash som tillfälligtvis börjar med det antal nuller du ska ha. Det är miningprocessen. Du ökar den tellern helt till du får en hash som börjar med 0000 och så någon tal efter på. Och det är då binära nuller jag snackar om, men det vill ju självklart också vara synligt hexadecimalt. Och det är ganska extremt vanskligt att få till då. Det du må bara pröva alla kombinationer för en hash är envägs. Du kan inte gjetta vad hashen till något ska bli utan att kalkulera det. Så då måste du bara loopa igenom det då, och det kräver mycket datakraft att göra det. Så därför har du de här luringarna i Kina som har stora datacenter där de sitter och tygger på det här. Och grunden till att de gör det är för att som belöning för att mina en block så kan du putta en extra transaktion på slutet av den blocken. Det gör du ju för det börjar mina då. Men belöningen är att du kan betala dig själv en bitcoin. Så när du har minat en block så får du en bitcoin. Och så vitt jag vet så är det väl vart tionde minut det minas en ny coin. För den svårighetsgraden, alltså antal nuller här, varierar. Den går uppover. Efter hvert som maskinkraften blir bedre, så vill systemet automatiskt se att nu är det för lätt att mine det. Nu miner vi blocker vart 50 minut. Då må vi skruva upp svårighetsgraden. Så nästan uansett hur kjapp hardware du har, så tvinger den algoritmen då, som kör på alla noderna i blockkedjan dig till att du klarar inte att mine fortare än det liksom. Och då får du ju på en måte scarcity då. Du får artificial scarcity. Du det är mer efterfrågan efter det här än bitcoinsen än tillförseln då, tillbudet på en måte. Så sån funkar det liksom. Så är en uppsummering av det då. Transaktionen kringkastas. Det samlas i en ny block av noderna. Alla noderna gör det här kollektivt. De konkurrerar om att finna proof of work som är alltså knäcka den där hashen först. Vinnaren av det, det löpet kringkastar den hasha blocken och det är då beviset på att han har gjort arbetet, the proof of work. Blocken inspiceras av de andra noderna och det kan göras bara med att hasha den en gång och se okej, den hashen är giltig för de datan som blev hashad och den börjar på x antal nuller. Och när noden då är förnöjd med det så går den vidare till att mina nästa block och då vet du att den förra blocken har blivit accepterad. Så det är sån stilltiende acceptansen där, men den bara går vidare. Ja ja. Så sån är det. Så har du altcoins då. Här börjar vi att utvida lite. Jag är ingen expert på alla de här altcoinsen, men låt oss säga det sån, det finns mycket variation. Vi ska snacka lite om Steam. Och så kan vi le lite av Dogecoin då, som är baserat på en meme. Litecoin, jag tror det var väl en av de första som kom efter Bitcoin. Den har existerat ganska länge. Alla har var sina specialiteter då. Och Ethereum har väl varit mycket i mycket brukt till experimentering. Det är liksom en sån sandbox då för att pröva ut diverse ting med smartkontrakter, för den har ett mycket mer avancerat inbyggt scriptingspråk för sånt än Bitcoin har, för Bitcoin sitt är extremt enkelt. Det är bara det akkurat det minimum som krävs för att få Bitcoin att funka då. Så var sin specialitet egentligen. Den lista här är sån röft rangerat efter market cap och så hur många dollar det är i varje av dem, så ja. Och så har vi börser då. För vad är vitsen med Bitcoin hvis du inte kan köpa den, hvis du inte kan sälja den, hvis du inte kan omsätta det från kronor till Bitcoin, Bitcoin till kronor, dollar och inte minst andra cryptocurrencies. Så dem ger likviditeten då. Och jag ser 40 plus börser globalt, det är säkert ända fler, men det är av en viss störrelse då.
Hvem som helst kan bruke dem. Noen ganger ber de deg om legitimasjonspapirer, især hvis du skal begynne med større summer, for myndighetene er litt sånn... De liker ikke at du kan overføre verdier uten at det knyttes til identiteter. Så, ja. Børsene kan konvertere alle veier, og jeg skal ikke anbefale noen bestemt børs her, for det er litt opp til en selv, og det er veldig lett å finne ut av, egentlig. Og så skal vi gå over til et eksempel på en blockchain som er litt alternativ, da. Vi går enda videre, vi går vekk fra valuta og over på liksom, alternative bruksområder. For blokkjeder kan brukes til mer enn bare penger. Blokkjeder kan brukes for å nærmest ha en felles logg, en slags hovedbok over hendelser eller aktiviteter som har funnet sted, og som alle må være enige om har funnet sted på den måten. Så det kan brukes til desentralisering på mange områder. Og her er en fint eksempel, da. Det er Steemit. Så du kan altså skrive hva du vil, du kan legge bilder, du kan poste der. Det er sikkert mange her som kjenner til Reddit. Der trykker jeg på feil knapp, skal jeg si det sånn. Mange her som kjenner til Reddit og hvordan den funker. Steemit er åpenbart inspirert av det. Og det som er interessant er at der er alt innholdet er lagt på blokkjeden. Når du poster, så er det en transaksjon. Når du voter, så er det en transaksjon. Og kommenter alt sammen er transaksjoner da på blokkjeden. Der fører jo selvfølgelig til at blokkjeden er ganske stor. Vi har gjort forsøk i Bitspace på å kjøre opp fulle noder for det her, og det bruker jo flerfoldige gigabyte minne da. Så det kanskje drawbacken med det, det at blokkjeder krymper vanligvis ikke. Du kan prune dem, du kan finnes noe som heter Merkle Trees blant annet i Bitcoin som lar deg prune, du kan fjerne noder fra treet da, av transaksjoner og få ned størrelsen, fjerne gammel dritt, men det hittil så er vel det er ikke gjort noe særlig i Bitcoin, tror jeg. Du kan tjene penger på upvotes. Det systemet funker en del annerledes enn Bitcoin gjør, for det er nærmest som at du... Det er jo to valutaer, da. Du har Steem, og du har Steem Dollars. Steem Dollars, den er mer eller mindre pegget til dollaren, men den er backet av Steem. Og den er til enhver tid backet av et tilstrekkelig antall Steem, sånn at det skal være verdt cirka en dollar. Men Steem er da grunn... currency igjen. Men det er riktigere å kalle Steem for en slags, kanskje en slags aksje i Steemit da. Så du har en stake i plattformen, og den aksjen kan stige eller synge i verdi på en måte. Så det er et litt annet system, og det viser jo hvor mye forskjellige retninger du kan ta det her i da. Du kan, hvis du vil, ha blockchain-aksjer, og du kan trade dem, og en annen ting er jo det at den her, Steem Dollars, den er pegget til dollaren. Det viser, ok, så vi kan egentlig trade noe som ligner litt på en vanlig fiat-valuta inn på det her. Og en annen mulighet er at du faktisk har ordentlige dollars, og du vil trade dem inne på en plattform som er desentralisert. Vel, hvis du da har noen trusted edge nodes, så kan du... få dem til å garantere for at vi har så og så mange dollar, og så kan det backes da av blokkjeden. Men det kan jeg gå inn på. Det går jeg ikke inn på nå. Og jeg går ikke så mye inn på hva proof of stake betyr, men delegated proof of stake i hvert fall, det er der har du trusted nodes som er valgt, og de signerer blokkene mot belønning. Der er det ikke snakk om mining. Så det er en litt annen måte å gjøre ting på da. Og det er på en måte sånn Steemit fungerer, grovt sett. Og her er forsiden av Steemit. Du ser det poster her, og det er dollarbeløp her, hvor mye de har tjent. Så det er litt sånn cash, cash, dollar, dollar. Men det gjør jo at folk blir interessert i det da. For de skjønner at, oi, det går faktisk an å tjene penger på godt innhold her, og det er ikke reklame. Og her har du kategorier da.
Og så, her min wallet på Steemit da. Jeg har ikke så mye der, men en ting som kanskje bør bemerkes her, det Steam Power. Den, hvordan skal jeg forklare det? Det står jo for så vidt der, nå klarer jeg ikke å lese det herfra, men det er jo liksom en slags token som du har liksom investert, og du kan ikke ta den ut med en gang. Så det går an å ha i de her blokkjedene, implementere sånne mekanismer da, som styrer hvor fort ting skal omsettes. Det er så ekstremt mange muligheter med det her, at jeg kan ikke dekke det i en presentasjon. Og det var egentlig det jeg hadde å fortelle om blockchain-ting, sånn sett. Dette er litt, tenkte jeg skulle snakke litt om hva vi gjør i Bitspace. Så Bitspace, du kan si at vårt hovedfokus på blockkjeder og kryptoøkonomi, for det veldig naturlig da, så veldig ofte så dreier jo blokkjeder seg om kryptovaluta. Og vi en tenketank, litt sånn konsulent for det da. Vi har også egne produkter vi jobber med. Vi fungerer som et møtested, utvikler hus, VR Lab. Vi har nettopp gått til innkjøp av HTC Vive, og folk må gjerne komme og prøve det hos oss. Så er vi litt elektronikklab da, og 3D-printing. Og her prøver Thomas, prøver Thomas VR. Det ser ut som han driver med Tai Chi her, men det han egentlig gjør er bueskyting. Så man står oppe på en sånn her tårn, liksom, så skyter ned. Så, ja. Og her har vi Manuel, han som sitter der bak, og Christian, som da grunnla Bitspace. Og det har jo vært en så langt en forholdsvis kort, men intens reise da. Det her er litt sånn historikk da. Vi, i 2013, så da fantes ikke vi, men Manuel arrangerte en temakveld hos Oslo Piratparti om bitcoin da. Og et år senere så har de små grå gått i hodene på Lines-brødrene, og de stifter Bitspace. Og så følger en rekke seminarer og konferanser, og i det hele tatt mye aktivitet, nettverking. Så stiftes Bitspace som avslagsselskap tidlig i år. Og så vinner vi Fintech Challenge etter å ha deltatt på Oslo Fintech Week. Så er vi i en periode i en akselerator der. Og det var jo en svært interessant opplevelse. Så den 13.10.2016 demonstrerer vi handel av kryptoaksjer på blockchain på Posttrade Norway regi av Oslo Børs. Og det var jo, det var stort for oss. Vi arrangerer Krypto-hackathon og Crypto Finance Summit på Telenor Arena. Der hadde vi vi hadde et foredrag der for ca. 150 mennesker fra, det var alt fra bank og finans og alt mulig rart da, som så på det. Og vi hadde Ned Scott der, som var grunnleggeren av Steemit, så han klarte vi faktisk å få til Norge. Så det var litt kult. Så var vi en tur i Amerika og pitchet ideen. Så det har vi også fått krysset av den boksen, liksom. Og dratt til Amsterdam for å delta på Steamfest. For vi har en interesse for Steam, for vi liker den. Det er liksom, Steam har hatt en interessant utvikling, for det er så mye folk som ellers ikke ville ha rørt i kryptovaluta som har brukt den. Det er folk som overhovedet ikke bryr seg om det her bitcoin og blokkjeder og alt det her. Og de har blitt helt ivrige på det da, og blant annet kvinner som da, det ikke er så mange av det, jo da, de er der i massevis, så det er sånn ok, det går an å gi det her appell utenfor nerdekretser, og derfor liker jeg det litt, og det viser også at sosiale medier på en blockchain, det er liksom, det er jo helt genialt, og derfor liker vi det og har kontakt med de folka der. Steemit er jo basert egentlig litt på BitShares egentlig. Det er jo forka fra Graphene-prosjektet.
Graphene Engine. Det er på en måte en engine for å lage blockchains, da, men den er forka fra BitShares, og som har litt av det her sammen med flere valutaer. Og en ting jeg ikke viste deg om, viste dere om Steamet, var om Steam, var at de har en decentralized exchange der. Og der kan man faktisk veksle mellom kryptovalutaer og lignende uten å ha en trusted third party. Så du kan bruke det til sånne ting også. Det er egentlig, du kan erstatte liksom sånne registrarer og serverer. Du kan erstatte mye rart med det, og det gir nye muligheter. Det har vel også vært snakk om, kan man ha avstemninger på blockchain? Hvilke andre muligheter finnes? Det er mye fascinerende ting der, og litt av det vi gjør i Bitspace er å brainstorme mye for å finne interessante bruksområder av den typen, da. Så det her er vel siste slide. Det er, vi har en meetup nå på søndag fra 4 til 6, som alle for så vidt er velkomne til å møte på. Og vi har vel ikke så mange spesifikke planer for hva vi skal gjøre der. Jeg vet ikke, Manuel, om vi har noen sånn store tanker om det. Vent litt, jeg kommer rundt med en mikrofon. Ja. Nei, det er en meetup om Steemit, den sosiale blokkjeden som Tor snakket om. Så tema, det blir en 2 timers meetup hvor tema er Steemit, og vi kommer sikkert til å holde på litt lenger også. Så da tenker vi egentlig bare å gjøre noe som kan postes på Steemit og være litt morsomt og skape litt moro i community. Kanskje 3D-printe noen Steemit-logoer, og kanskje vi får lage noen pepperkaker med Steemit-logoen og sånne ting. Litt sånn der, litt lekekveld egentlig. Men det er jo ikke bare en blockchain om Steemit. Det er jo bare, du kan se på det som en unnskyldning til å møtes. Og det kan være en interessant anledning til å komme og se på lokalene våre og teste ut VR og sånne ting. Så ja, ikke noe sånn veldig konkret program, det er riktig det. Nei. Nei, men det jeg anbefaler det. Det er gøy å være på Bitspace. Det syns i hvert fall jeg. Og det var det, egentlig. Har noen spørsmål? Ja, så blir det servering av gløgg. Det heter egentlig julestimning hos Bitspace. Ja. Ja, du. Ja, Kiri, kom her. Jeg tar tak i det du sa om at myndighetene misliker at noe kan skje uten at det knyttes en identitet til det. Ja. Og der tenkte jeg bare kanskje ta tak i en misforståelse som jeg møter ganske ofte, spesielt blant kolleger som sier nei, bitcoins er anonymt. Det er det jo ikke. Ja, og det er litt sånn det, jeg vet ikke hvor denne misforståelsen kommer fra, men du har jo klart vist at alt er sporbart, alle kan følge med på alt. Ja. Likevel er det en slik misforståelse om at bitcoins er som kontanter. Jeg tror misforståelsen bunner litt i kanskje at man ikke har den innsikten der, da. Det faktum at du må ikke opprette en konto, du må ikke vise legitimasjon for å ha bitcoins. Du kan i prinsippet gå til noen privat, kjøpe bitcoin av dem, og så veksle de bitcoinene tilbake til fiat, eller kjøpe noe for de bitcoinene, en annen plass. Og da, det kan du jo gjøre fra liksom, det kan være vanskelig å spore, da, men det slettes ikke umulig. Og det er klart at hvis du sitter og følger med på, hvis du er etterforsker eller sånn, på siste known point, da, så sett at noen kjøpte noe bitcoin på
et sted der de måtte identifisere seg, noe de ofte må da, så kan man jo følge hvor de pengene har gått hen da. Men så er det ikke noen garanti for at det er mulig nødvendigvis å identifisere mottakeren, annet enn hvis man tilfeldigvis vet noe om den mottakeradressen. Så det kan være litt vanskelig. Ok, du. Utgangspunkt. Det er vel ikke noe høyttaler her? Det er bare et stream. Utgangspunktet er vel at bitcoins er pseudonymt, men kan du si litt om miksere? Om hva? Om miksere. Ja, det har ikke jeg suttet meg så mye inn i. Det må jeg komme tilbake til deg på, men i praksis så er de jo ikke så effektive sånn sett. Du oppfuskerer jo bare, og man kan jo plukke det fra hverandre igjen hvis man er veldig opptatt av det. Ja, altså, grovt sett, så, som sagt, jeg har ikke suttet meg så mye inn i det, for jeg er ikke så opptatt av å skjule hva jeg gjør. Men jeg forstod det sånn at du tar mer eller mindre og liksom blander sammen transaksjoner på ulike vis. Liksom, discombobulate dem da, liksom bare, du prøver å gjøre det vanskelig å se hvor transaksjonene har gått hen på en måte, ved å sende dem alle veier, heia veier, liksom. Det er det jeg grovt sett vet om det da. Så det er liksom folk prøver å bruke det da for å skjule hvor det kom fra. Trykker jeg på noe feil her nå? Altså. Jeg kom bort i den der. Volum inn og et volum ut, og det går ikke an å helt... Nei, det kan være at de tar fra flere, ikke sant? De tar fra flere som har sendt inn pengene sine, og så mikser det sammen. Men du kan jo... Så hvis du kan mikse det ene veien, så kan du mikse den andre veien også, for å si det sånn. Jeg tror at... Jeg har i hvert fall hørt fra... Jeg tror det var amerikanske myndigheter som sa noe... En amerikansk dommer som sa noe om at de mikserne er egentlig ikke så effektive. At det klarer de å finne ut av. Dei? Det kan gå til henne, men hvis man ser bort ifra den forventningen at det som man setter inn i en mikser er akkurat det som man får ut, at man er villig til å betale noe for å gå gjennom en mikser, og spesielt hvis det er ingen fast pris som man betaler, da kunne det funke nesten som en hash-funksjon og bare gjøre det veldig, veldig vanskelig å spore akkurat hvor ting kommer fra, med, som sagt, med den forventningen at det er relativt mange som går gjennom en mikser, og at man er også ingen forventning på den tidsperiode, eller veldig få begrensninger på den tidsperiode. Ja, hvis man er villig til å vente. Så, og spesielt med tanke på hvem som har bruk for det, man kunne godt tro at de som er mest villige til å betale etter en sånn tjeneste, er også de som betaler mest, og er, ja, ja. At det er dem, for dem som det er mest effektivt. Men du har jo et svagt punkt der med bikserne i seg selv, da. Man må stole på en mikser, men man må stole på en mellommann på nesten alle måter der. Ja, nei, det er gode poenger, det her. Flere spørsmål? Kanskje Manuel har satt seg litt mer inn i det her? Nei, jeg tenkte ikke på det tekniske biten, men vi har jo hatt besøk av politiet på Oslo Bitcoin Meetup, og som har holdt foredrag om bitcoin der. Og politiet ser på det, så er bitcoin en gavepakke, fordi det er mye lettere å overvåke bitcoin enn å overvåke cash. Du har full... Så det handler om... hvor mye ressurser man slenger på det, ikke sant? Hvis politiet kan gå spesifikt etter en pengesekk eller en person og ha bitcoin som et verktøy, så gjør det jobben deres mye enklere enn hvis bitcoin ikke hadde vært brukt. En annen ting som har vært å nevne der, det er også dette med at en av de største aktørene som har mye bitcoins er jo FBI. Og grunnen til at de har så mye er jo fordi de har tatt folk, de har bøstet folk som har prøvd å lage narkotikakarteller og sånne ting. Og så har de bare beholdt bitcoinen, og så har de blitt en veldig stor eier og aktør med bitcoins. Ja. Du løper rundt, så jeg trenger ikke å si noe her. Min erfaring med bitcoins er at det ikke er noen god måte for en normal person som ikke er nerd, eller det er egentlig, jeg vet ikke om det gjelder alle kryptokurrencies, men i hvert fall min erfaring med bitcoins.
Det ikke noe god måte for en som ikke nerd, veldig datainteressert, å ha en fullverdig klient og gjøre bitcoins uten innblanding eller hjelp fra en tredjepart. Vil du, stemmer det med hvordan du ser på det? Det du tenker på at det ikke er særlig brukervennlig? Ja. Ja, altså det jo... Jeg vil si da at... Nå tenker jeg spesifikt på uten innblanding fra en tredjepart. Ja, det er jo veldig vanskelig å... Hva skal vi si da? For du kan absolutt få en du kan absolutt få en tjeneste som vil hjelpe deg med å, altså hvis det vil være banken din. Ja. Men da faller jo hele poenget med bort med tanke på at du ikke vil... Det er ikke uoverkommelig å laste ned en bitcoin-wallet. Og den, straks du har gjort det, så har det jo tilgjengelig... Og så må du laste ned... altså for å få en fullverdig klient, så må du laste ned blockchain. Ja, det skjer jo hvis du laster ned en klient som gjør det da, eller... Okay, så det jo... klienter som vil fungere og ikke laster de ned? Ja, det finnes jo med som kan laste ned reduserte versjoner da, at de bruker da, noenlunde troverdige noder da, og henter ned akkurat en sånn litt nedstrippet versjon av blokkjeden da. Ok. Ja. Det gjør det, og det går vel litt inn på det her med den pruningen jeg snakket om tidligere, at du må ikke ha hele... Vil det være realistisk å gjøre det på en mobiltelefon, liksom? Ja, det finnes jo wallets for mobiltelefon, da. Hvor stor kapasitet trenger man? Nei, altså, det jeg har på mobilen, det jo ikke engang i topp 10-lista over det som bruker plass på mobilen min, da. Så det, jeg har ikke tenkt over det, for det er så lite. For det er klart, du får ikke den samme... absolutte autonomiteten da. Det er en viss grad av tillit du må ha, men samtidig så det er ikke det samme som å kjøre en sånn webwallet, da setter du jo all din, ikke sant? Du har fremdeles privatnøkkelen, ingen kan bruke pengene dine, selv om du bruker en sånn hjelpenode. Ja, Manuel? Vent, jeg kommer med litt. Nei, jeg vil bare si en ting som kanskje mange ikke tenker på. Det er at når det gjelder fri programvare og open source, så er det jo sånn at alle kan i prinsippet kompilere sine egne programmer og kjøre dem, men de færreste gjør jo det. Det viktige er at du kan gjøre det, og det viktige er at mange nok gjør det til at det blir trygt. Og det er litt samme med bitcoin nå, tenker jeg, at 99% av folk trenger ikke nødvendigvis å og kjøre sin egen bank, men så lenge de kan det, og nok personer gjør det, så er systemet trygt. Det er bare den lille. Ok, du, bak. Ok, ikke bak. Du var litt inne på forholdet til fiat currency, som du snakket om, og det er litt tilgrensende her også, men... Du må snakke litt høyere, så tilbake, så kan du... Ja, mange ting å tenke på her. Hvordan tenker du, si om 5 eller 10 år da, hvis du ser litt inn i krystallkula, har vi bitcoins som et noenlunde alternativ opp og går også litt videre ut i samfunnet? Nesten er bitcoins oppe som et noenlunde alternativ i dag. Altså, det finnes flere tjenester hvor du allerede kan betale med bitcoin. Sånn sett, så det er allerede brukbart, ikke universalt. Men jeg tror at det kan godt finne på å i hvert fall bli på linje med for eksempel PayPal. Da. PayPal er jo støttes veldig mange plasser. Jeg tror bitcoin er på vei litt dit. Altså. Det er jo den utviklingen man ser. Så. Ja, teknisk er det ikke tvil om det, men jeg tenker mer på sånn adoption rates og sånn, men du svarte jo egentlig på det også. Takk. Det blir jo ikke sant, ja. Spørsmålet jeg hadde går litt tilbake til det tekniske. Hvis jeg husker riktig, den transaksjon fee var så at sånn en belønning for at minere skulle signere og få din transaksjon inn i en blokk da. Er ikke det mulig, veldig usannsynlig, men mulig at på grunn av noe annet enn den belønning som man er villig til å
å legge ut og gi bort, så at man får den transaksjonen inn i en blokk. Men kunne ikke alle minere, eller de fleste, nekte å signere en transaksjon og da sånn sperre pengene eller begrense det? Jeg tror nok det er et veldig godt spørsmål, men sånn, jeg antar at det her styres i stor grad av nettverket, altså. Men jeg tror også at du måtte ha veldig mange ondsinnende minere for at det skulle bli et problem. Enig, men det går an. Sånn, jeg tenker sånn politisk sett, hvis du nevnte blant annet folk i Kina og så videre, hvis alle i Kina valgte å nekte å signere russiske eller amerikanske eller noen signaturer, og de hadde en måte å spore det på, så ville det føre til et eller annet splittelse i den blockchain og dele opp ting, eller ville det bare bli stopp på bitcoin, eller? Det er jo alltid majoriteten som teller, og hvis det som skjer hvis en miner, altså, du måtte jo, det hadde jo blitt, hadde du lyst til å si noe, Manuel, om det her? Nei, jeg bare, det som sies i bitcoin er at så lenge du har en miner som putter transaksjonen inn i blokkjeden, så vil den bli verifisert før eller senere. Så da måtte de så få forkastet hele protokollen hvis de skulle prøve å stenge ute enkelttransaksjoner. Fordi protokollen sier at en gyldig blokk er en gyldig blokk. Da må de kjøre en helt annen versjon av softwaren eller... Jeg skal få svære mikrofoner, men forløpig har vi bare en. Men det er avhengig av at andre verifiserer og aksepterer det, både på blokknivå og på den individuelle transaksjonnivå, ikke sant? Og sånn sett, det at du overfører penger eller mottar penger, krever at andre aksepterer at det er noe som skjer. Ja, det er jo alltid det da, men det er jo... Jeg vil si det er veldig vanskelig å skape den type disruption du snakker om her. Jeg skal ikke si at det er godt å se. Igjen, jeg er ikke den typen som fokuserer så veldig mye på å prøve å ødelegge ting. Så, det er akkurat den biten her. Men jeg vet i hvert fall at det er mange andre som har tenkt på de her tingene, og som har svært gode svar på det. Hvis man for eksempel går og browser i Bitcoin-wikien etter svar, det finnes i hvert fall en side hvor de ramser opp alle mulige angrep som kan utføres på blokkjeden, og hvorfor de ikke er aktuelle å utføre. Hadde du noe å si, Manuel? Ja. Det er bare, jeg ville bare poengtere at det er to litt forskjellige ting, å utelate transaksjoner. Det er veldig lett for en miner å forkaste enkelte transaksjoner. Det er mye vanskeligere å senere bestride en blokk som en annen miner har lagd. Og da, du må huske på at minerne er drevet av kraftige økonomiske insentiver, ikke sant? Det er 100 millioner dollar-klassen av investeringer for å bygge disse senterne med ASICs og... Minere er stort sett bare opptatt av å ikke tape masse penger og helst tjene litt. Så det er en ganske heavy operasjon du snakker om her. Da må liksom mesteparten av nettverket kollude da, for å få til det her. Det at de signaturer som en miner velger å signere eller få inn i en blokk, det må man velge før man begynner å mine etter å finne den riktige nonce og den hash og så videre, ikke sant? Eller? Ja, du kan ikke endre det du skal signere underveis. Ja. Så at hvis du bestemmer... Hvis når du har begynt å lete, så har du allerede bestemt hvilken transaksjon du skal inn i blokken. Ja, for det er jo en del av det som skal hashes. Ja. Så... Ja, men når du jobber på den ene, og du bestemmer deg for å kaste en transaksjon, så må du begynne på nytt fordi du har innledd det som du skal hasje om. Så du kan tenke deg for en enorm oppoverbakke man får hvis man så skal begynne å manipulere tidligere blokker. Da må du mine alle de blokkene på ny. Så, ok. Flere spørsmål?
Ja. Her kommer mikrofonen. Det blir jo da å spørre om hva Nug kan bruke blockchain til. Ja. Rent utenom det litt mer selvfølgelige, som for eksempel å bruke det som valuta, da, altså medlemskontingent og støtte til prosjekter både til og fra. Men det er noe annet som vi kan bruke det til. Fordi det å lage sånn et forum som tar mange gig, fordi, hovedsakelig fordi det er en blockchain, det virker litt sånn snodig for meg. Det gjør det. Litt sånn snodig bruk av ressurser. Altså, jeg tror tanken det at hvis du har fulgt litt med på politikken i Reddit, så har det jo vært en del upopulære beslutninger ovenfra. Og det er jo en ting som kan unngås ved å desentralisere det da. Og nå er det jo sånn da at de aller, aller fleste går på steamit.com for å koble seg til den blokkjeden. Så de går igjennom et sentralt punkt. Men så er det jo sånn da at hvis noen skal gjøre en endring der som gjør at alle bare har lyst til å rømme, så kan noen andre sette opp en egen node da som kobler seg til nettverket, og den kan fungere akkurat som de vil. Så du har liksom den muligheten da, og man må ikke bruke steamit.com for å koble seg til blokkjeden, men det er veldig praktisk. Alle noder, og det finnes mange noder da, har RPC endpoints som lar deg koble til API-et og gjøre kall og utføre transaksjoner, logge seg inn og så videre. Du kan koble deg til noder for å gjøre det. Og det finnes libraries for JavaScript og Python og sånt for å snakke med den blokkjeden direkte da. Så, og selve kildekoden for steamit.com er jo, så vidt jeg vet, åpen, så at du kan sette opp din egen hvis du vil. Så du har liksom, det gir litt mer makt til folket da, for å si det sånn. Om det gjelder alltid i praksis, kan man jo diskutere, men i hvert fall i teorien så er det mulig. Man kan også tenke seg at det kan brukes innug da, for eksempel til ting som trenger å dokumenteres. Mm. Kanskje medlemshåndtering, registrering av inn- og utmeldinger, økonomistyring, hvem bestemte hva, når det ble ting, når det skjedde ting, og så videre. Mm. Så man kunne tenke seg at de tingene ble lagret på en blokkjede, kanskje. Ja, så du kan jo for eksempel tenke deg, her er et egenskap som omtrent alle, jeg tror alle elektroniske regnskapssystemer har, nemlig at når du først har lagt noe inn i det, så kan det aldri slettes. Det kan reverseres ved å sette på en motsvarende transaksjon, altså for eksempel en kreditnota hvis du har utstedt en faktura. Men du kan ikke slette noe. Og det er jo det samme som en blokkjede gjør. Så at det kan være ypperlig for sånne offentlige regnskaper, da, hvor du vil at alle skal se det, og alle er enige om at det ble de og de transaksjonene fått sted, for eksempel. Da. Det kan være hva som helst slags data du signerer. Transaksjonene kan være hva som helst, og du må ikke nødvendigvis bruke mining. Du kan bruke for eksempel proof of stake eller delegated proof of stake og lignende, og da kan du ha vittner som er valgt for å gjøre signeringsjobben da, og det kan være demokratisk valgt. Så det er mange ting her da. Du kan tenke deg at du kan følge stemmegivning, da, elektronisk stemmegivning, at du får en kontroll med hvilke stemmer som er avgitt og hva de faktisk er. Det var det jeg skulle referere til. Ben nevnte her på en middag etter et NUG-møte litt tidligere. Jeg observerte det norske valget i 2013, er det vel, der det ble gjort elektronisk valg. En av de modulene som er der er logging, rett og slett. Den løsningen man valgte, den var litt sær, den fungerte, men man lastet rett og slett opp på GitHub og hadde revisjoner der. Men det var jo et sentralt punkt, og man stolte på at GitHub var det de som, at de var uavhengige. Men å bytte ut den modulen med en blockchain ville jo vært en ypperlig måte å bruke det på. Det er klart at det her er et system som funker veldig bra når du har mange parter, og de partene trenger å bli enige om noe uten å etablere tillit på forhånd. Da kan kryptografi gi den tilliten. Ja, det var litt det jeg skulle si til Thomas. Ja, du kan jo bare opprette en mappe og
dytter alt inn I Git. Sånn at da får du både sporing på hva som blir sagt og avstemninger og inn- og utmeldinger. Trenger ikke en blockchain for å ha sporing. Men Abre med Jitta, jeg vet at det kan desentraliseres. Du kan sjekke ut local repositories, du kan spre dem ut omkring det. Og, men det en mer manuell form for desentralisering da, som du må alltid oppdatere din lokale query, og så må du gå manuelt og se over. Altså, mens blockkjeden mer automatisk da, og selvfølgelig laget mye mer med tanke på mer bruk enn utvikling. Altså, Git jo primært for utvikling, revision control for kildekode og sånt. Det kan brukes til andre ting, selvfølgelig, men bare liksom brukergrensesnittet på Git egner seg jo, på de fleste Git-klienter, egner seg jo ikke til den oppgaven sånn sett, uten at, å gi masse opplæring og sånt. Snittet. Det feil å kalle det brukergrensesnitt. Ja, da. Det spørs hva du mener nå. Ja, men bruker. Brukergrensesnitt til Git. Det jo mange forskjellige, men... Ja, jeg mente at brukerbegrepet, det ikke brukervennlig. Det var, jeg hang meg opp I ordet bruker. Okay. Det interface, ja, men det ikke user interface nødvendigvis. Det mer sånn plumbing. Ja, men det... Ja, nei, Indy har vi jo fortsatt en del ting som går på CVS, så ja, det liksom enda litt mer lenger ned, da. Og det flere, ja. Det en utfordring med Git I forhold til bruk av blokkjeder, men jeg litt usikker på hvor bra blokkjeden faktisk fungerer I forhold til propagering. Altså, det store problemet ved det valgsystemet var at man hadde I praksis et 5 minutter delay. Ja, sorry, jeg trodde jeg snakket inn I mikrofonen. Men hvor fort propagerer egentlig I et system som dette her? Hvor raskt propagerer en endring I nettverket? Ja, altså transaksjoner, det jo mer eller mindre altså, så instant som det går an. Altså, det går på et øyeblikk. Altså... Og transaksjoner blir som, de blir jo, transaksjonene, det kan man se at når noen sier til deg da, jeg sitter I klienten min, og noen sier at jeg har sendt penger da, så går det kanskje noen, maks et minutt, hvis jeg, ikke enda mindre før det da jeg ser en ugodkjent transaksjon. Den ugodkjent frem til noen har tatt den med og minet den da. Så... Jeg vil si det går forholdsvis fort, altså. Det gjør det. Manuel? Da. Ja, det bare en veldig relevant liten informasjonsbit. Steemit, som vi snakket om I sted, de har jo da en blokktid på 3 sekunder, I motsetning til Bitcoin på 10 minutter, så der blir jo... transaksjonen også verifisert veldig raskt. Da. Noen av forkene fra Bitcoin har vel også vært forker på grunn av at man var uenig I den tiden som Bitcoin brukte. Det stemmer ikke det? Ja, det har vel vært noe, men du vet, jeg har ikke hørt noe om de forkene etterpå. Liksom. Det vel noe... jeg vet ikke så mye om dem. Jeg primært fulgt med på Bitcoin. Men ja, hvis man uenig I noe, så kan man jo forke. Men jeg tror det kunne blitt kaotisk hvis det var 2 like populære forker av samme blokkjede. Da tror jeg... Altså, det blir jo ikke den samme blokkjeden, da. Så det jo det. Nei, ærlig, jeg må si, jeg har nok ikke tenkt så mye på hva skjer ved forking, men... hittil har ikke det ført til noen problemer for Bitcoin, da. Ja. Var det flere spørsmål? Noen flere som vil ha ordet? Spørsmål eller replikker? Siste sjanse. Jeg blir mer forever silent. Ja. Nei, men da vi vel for så vidt ferdige. Da sier vi takk til deg, Tor. Yes.